Ja da. Ok, mister. Da skal du gå inn på en nettside. Skal vi se. Gå inn på PC-en der. Hvordan er det på to her? PC. Det er faktisk tre. Men hvordan mener du at jeg skal gå inn i det? Skal jeg åpne hele dekselet her? Ja, altså støvsugning mens du er i gang. Vet du hva som er grunnen? Selv seriøst, men skal jeg fortelle deg hva som er grunnen, og så blir du så sur bare. Jeg vet hva som er grunnen, og så sier jeg sånn. Det er fordi du ikke hører støvsug og støve, og så blir du flere av hjelp. Det var gode tider da, Sonny. Det var noe vi hadde artig her. Husker du det? Ja. Det er lenge siden vi hadde artig her. Ja. Skal vi se... Hvor i faen er den gangen? Ja. Hvor i helvete finner jeg linken til denne her direkte sendingen? Gå på youtube.com. Ja, har du ikke travelt? Mm-mm.
bekrefte helt da, men så vidt jeg ser her, så fredagskampen vår fjernet, fordi at det laget som vi skulle spille på fredag er tydeligvis ikke med lenger. Så da kan jeg være med hele tiden. Ok. Gå på youtube.com. Så ser du oppe til høyre hvem som innlogget. Er det Radio 3? Ja, oppe til høyre er det Radio 3. Er det en opp til Radio 3? Dette er Radio 3. Ja. Ok. Ja, men det er bedre enn internettradio. Så hør på kvaliteten nu. Gjerne ta det opp i... Og så stiller du ned volumet. Ok. Ja, da var vi direkte inne fra Aspmyra stadion, og vi håper selvfølgelig at bortelaget vinner kveldens kamp. Bodø Glimt møter altså Lillestrøm, et sterkt lag som har vært god på hjemmebane, men det spørs nå på bortebane hvordan de skal klare det. Lillestrøm, de har en 4-4-2-formering, og Bodø Glimt har 4-4-7, og keeperen Jonas Kolstad, han klar for å ikke dukke opp som vanlig. Han sitter bare på benken og såkalt reservekeeper og dreier masse damer på grunn av det. Du har den dokken på venstre høyre sida, det skjønner jeg ikke. Det mye lettere, for det noen berg I veien. ta opp. Nei, ta opp I stereo. Ta det opp. Skru ned lyden, for jeg hører meg selv. Dette Radio 3, vi klar for direkte sending fra Aspmyra stadion, og besøkstallet selvfølgelig på 14, besøkende også denne kampen her. Å nei, forresten, der kom det 15, og Bodø Glimt møter altså Lillestrøm, og der skårer Lillestrøm et mål, og herregud hvor bra det var fantastisk! Keeper Jonas Kolstad klarer ikke å ta imot en eneste ball, sånn det bare. Dette Bodø Glimt direkte på Radio 3. Og husk, den her skal ikke være sånn. Den skal være sånn.
Skal vi se, skal vi se. Ja, jeg skal love deg, for høydepunkten skal på nettet. En, to. Yes. Si fra når jeg skal begynne. Fortsett i mono her, ser jeg da. Ok. Altså, det er Bodølimt med ballen på midtbane her. Kommer det en lang ball ifra Jose Angel opp mot Trond Olsen. Trond Olsen ser etter muligheter inn i midten, og inn i midten er Finland Kristian Berdal Opseth som banker ballen i krysset, og Bodølimt opp i 2-0 på Aspmyra. For en scoring av Kristian Berdal Opseth, som desidert vet hvor målet fortsatt står etter fjorårets toppskårersesong. Det har vært en kjedelig andre omgang så langt her på Aspmyra, men vi får se da. Kan hende bli noe spennende. Nå her ser vi Bodø-Glimt til Fossa frem med Jens-Petter Hauge ute på siden her. Jens-Petter Hauge dribler seg inn i bana og går ned. Jens-Petter Hauge, han går ned. Er det straffespark? Dommer peker på straffesparkmerket. Det er straffe til Bodø-Glimt. Og så venter vi oss, venter vi. Og det gjør Kristian Berdal Opseth seg klar til å ta straffa. Blir det mål, og han setter den i mål! 2-1 til Bodø-Glimt på Aspmyra stadion. Og det er så deilig å se at Bodø-Glimt fortsatt har en toppskårer som kan score mål. Kjedelig andre gang så langt her inn i bana og går ned. Jens-Petter Hauge, han går ned. Er det straffe? Vet du hva det er, eller det var den beste kvaliteten vi har hatt? Kult.